Så her er det en slags pseudokode for det vi har fått gjort til nå. Jeg har delt det inn i tre deler her. Først sånn, når en muldvarp blir klasket, så fjerner vi muldvarpen, og vi øker antall poeng med 1. Når screen 1 starter, altså når skjermen lastes inn, så starter vi muldvarptimeren med de innstillingene vi har. Og inne i muldvarptimeren så lager vi en ny muldvarp på et tilfeldig sted på skjermen. Vi øker muldvarptelleren med 1, sånn at vi teller opp hvor mange muldvarper vi har. Og så sjekker vi om det er for mange muldvarper. Hvis det er mer enn 7 muldvarper, eller når det er blitt 7 eller flere, så avslutter spillet med at det kommer ikke flere muldvarper. Og ja, så det vi skal fortsette med da, det er å tenke liksom litt på hva er det vi må få til for at vi skal gå videre her. Naturlig er kanskje å ta utgangspunkt i det som skjer her, sant? For hvis du ikke spiller noen ting i det hele tatt, så vil du jo tape. Vi har en liten melding på skjermen, men det jeg vil prøve å gjøre nå, det er å få spillet til å gå til en ny skjerm hvis spillet er tapt. Så det skal vi se på hvordan vi gjør. Så vi går inn i tankeboll igjen, og så kan vi gå i design view, og så trykker vi på plussen her for å få en skjerm til. En blank skjerm, ja. Og så går vi da til den skjermen. Og det her skal være en skjermen som dukker opp når du taper. Så vi kan jo sette mye rart der, men vi trenger kanskje et bilde. Image. Sånn. Og du bør jo lete opp et bilde som du skal bruke da, for å vise at her har du tapt. Og så trenger vi en button. Og buttons da, de bruker å hoppe opp på toppen der, så det er lettest å jobbe borti her. Så bare pass på at når du får rød strek der, så er button på rett knapp, og så spill igjen. Inni der. Jeg liker ikke den blå knappen, jeg liker å ha den hvit. Da kan det kanskje være en fordel å ha en annen bakgrunn på selve spillet, så hvis du ruller bak der og går til screen 2, så har du en annen bakgrunnsfarge som er litt mørkere. Sånn, så vil den hvite knappen vises, men den knappen der, den har jo også hvit tekstfarge, så vi tar en mørk skriftfarge der, og så får vi opp spill igjen. Hvis vi skal få denne knappen til å virke sånn som det er tenkt, så skal det skje at hvis du trykker på den, så går du tilbake til screen 1 her, og det får du gjort i blocks. Trykk på button 1, eller hvis du har gitt et annet navn på det navnet, og så drar du inn denne button click. For å gå tilbake til screen 1, så går du på Control og Navigate to screen 1. Så da vil den gå tilbake til skjermen 1 hvis du har tapt spill. Vi går til designvisning der. Prøv å putte noe inn i den milde saken. Gå til Google her, og så søk etter et bilde. Loser. Så jeg endret søket litt, som du ser på toppen her, og så fant jeg et bilde som jeg synes var greit. Så det er kanskje litt lang animasjon, men og den er verdt. Kopiere bildeadressen, og så bare lime den rett inn i tankeboll. Du må trykke på bildet først, og så her, og så lime inn. Se at det virker med en gang. Og det som er med bilder i tankeboll er at de blir satt til fast størrelse på 150x150 piksler. Så det kan være greit å gå her ned på width, og så velge relative size, og sette den til et ganske høyt tall, altså 75%. Og da vil proporsjonene i bildet også bli riktig. Så kan du kanskje legge inn en liten marg, altså margin, på
oss i 8, sånn at bildet blir litt høyere enn knapp. Vi har allerede gjort. Hvis vi nå tar en live-test, så står jo den på her, og så sender vi trykk på klasken mulbart, så får vi en del små feil, så vi går til screen 1 for å se hva vi må gjøre. Tar en live-test. Og nå orker jeg ikke å spille, jeg skal bare se hva som skjer når jeg tar opp. Ser at det skjer ingenting når det har tapt. Vi må legge kobling til screen 2. Og det finner vi inn i denne mulvart-time-greia, for der har vi sjekkinga på om det er blitt for mange mulvart på skjermen. Så det er inne i den blokka her. Så da kan vi bare putte inn kontroll og så navigate to, helt på slutten av den blokka der. Navigate to screen 2. Så hvis du venter litt, så vil spillet oppdatere seg. Og vi kjører en live test. Det var tap. Spill igjen. Da ser du at du kommer rett tilbake med en gang. Og grunnen til det er jo egentlig flere. Men det viktigste er at mulvarp-telleren, den er jo fortsatt 7. Så det vi må gjøre når Canvas unloads, det er å nullstille poengene, og så nullstille mulvarp-timer. Så det må vi ha inni her. Gå på variabler, og så gå på setup-variable-poeng til... Så skal vi ha 0, vi kan duplisere den her, og så flytte den ned. Flytte den inn der. Duplisere hele setningen der, og så bytte til mulvarp-teller. Så da vil det skje at når denne skjermen lastes, så blir de to variablene nullstilt. Så hvis du tar en live-test nå, så skal det gå an å spille flere ganger, selv om man taper. Du ser at det virker. Ok. Og kanskje lang video på noen få programsetninger, men det er litt viktig at du får det bra til. Så i neste så ser vi på hvordan vi skal få til at spilleren vinner, og så beveger oss til en ny skjerm, og så